Havard Vatnamar kommet til Førja at dekka lot av Førja løykon. Etter atlan skulle Havard til paralympiske løytsner i Tokyo og i triathlon, men av tog at han måtte omboa Danmark, valgte han at holde seg og skifta idrettagrunn, for heldur å kunne omboa Førjar. Som lier i fyrrøyingen til maraton i Tokyo, ber han vi i Førja sunnasta halvmaraton i Vaje og i morgen. Havard Vatnamar, hva spør til at du er kommet til Førja løyge? Det tror jeg at jeg vil renne halvmaraton, Førja sunnasta halvmaraton, som en lier i at jeg skal renne maraton til paralympisk løytsner i Førja i Tokyo. Så det tror jeg kommer opp. Men du erst opprunalige triathlon-løykare. Hvor har du holdt seg og ferden til maraton? Det store målet som er at lovtaka 4 Førjar til paralympiske løytsner. Og det har vist seg således at kom korona inn og alt det her, at det bare ikke så vel til i triathlon, så må man gjøre det som er nødvendig til å gjøre, og det var et skifte og føre til maraton, og det er nice, så får jeg si. Hvordan er det nå at vi går seg om bare skulle renne og ikke skulle sykle som i øsene? Jeg har lykkes som lagt her verk med, og det som sier målet er at lovtaka vi følger, og det som jeg skal gjøre, det er jeg glad for det, og så er jeg ikke så stor tøtten ikke akkurat nå, og nå gjør jeg det beste jeg kan. Altså, jeg flyttet ned i foreldre i 1995, så det var siden, jeg var 14 år gammel, men alltså man kan gå flytta med i Førjun, men man kan ikke tenke Førja her, og det er det viktigste, det er føringer, og det som jeg vil stærfeste av Østene, det er føringer. Jeg kunne valgt at hvis det var bare tutning av mye, at det bare var Havard Vatnamar som skulle til paralympisk løytsner, så er jeg bare vært nere og sykla, så er jeg nok sannsynligvis finnes ikke plass som danskerne har sykling, men det var den nemme maten å gjelde på, men det er ikke alltid så det skal være. Så dette er det viktigste, og så skal det bare være. Og halvmaraton i Vaje er så vending fram til paralympiske løytsner i Tokyo, 17 i år, men hva kunne vi vatta i Tokyo? Ja, men alltså det var större spänningar, men det är vant att jag gör det bästa jag kan. Och så må vi sitta. Alltså jag ska göra det bästa jag kan. Jag kan inte säga något annat än att det är så. Och jag brukar alla mina tog härifrån och just nu till att jag fyra vägar med. Jag vill för den bästa ett nu vet och bästa ett nu vi kapis nu var. Ja, tack för det.